Velkommen til en ekstra ekstrasending av Kvacksrevyen med meg, Arild I. Krise. Verdens rikeste and, Scrooge McDuck, har mistet lykkeskillingen som var den første mynten han tjente. Skillingen har stor symbolverdi og antas å ha en direkte innvirkning på Scrooge McDucks formue. I en gråtkvalt kommentar sier han at han kommer til å bli nødt til å gå kledd I en tønne innen år 2500 hvis han fortsetter å miste penger I dette tempoet. Nå får jeg en beskjed på øret om at vår utegående reporter har med seg Christian Ringnes for en kommentar. Vi setter over. Nei, det klart dette ikke småsaker, lykkeskillingen som jo nødvendig for å bygge opp formuer. Og som kunne vært brukt til å gjenoppbygge Europa, hvis den nå forsvunnet, ja, da synes jeg det ser dystert og skummelt ut. Hva tror du resultatet av denne krisen kan bli? Ja, jeg håper jo at mynten kommer til rett igjen, slik at den kan danne fundamentet for den europeiske gjenreisningen. Har du selv noen lykkeskilling eller noe som bringer deg lykke? Ja, jeg har jo vært gift, og da blir jo alle lykkeskillingene brukt opp av ens partner og ens barn, så jeg har ikke flere lykkeskillinger igjen. Men noe av det siste jeg kjøpte for lykkeskillingen, det var dette skjerfet som jeg går med rundt halsen, så det har jeg alltid på meg når jeg dusjer, når jeg sover og uansett hva jeg gjør. Og det eneste jeg da trenger jo et glass med god eventyrbrus, og det tar jeg da gjerne og drikker av lykkehornet mitt. Hvor man da kan ta av lokket og styrke seg litt når man for eksempel får slike sjokk som at lykkeskillingen til onkel Skrue forsvunnet. Og dette lykkehornet og lykkeskjerfet har bronget deg mange en suksess I finanslivet. Ja, det overgås kun av mine småflasker, som vel kanskje det som har brakt meg mest lykke her I livet. For eventuelle nye seere altså dette en ekstra ekstrasending I forbindelse med det som nå blir beskrevet som tidenes frekkeste skillinglapping. Politimester Fix har foreløpig ikke vært tilgjengelig for kommentar, men ryktene sier at en utenlandsk heks eller en lokal forbryterbande står bak. Splitter mine bramseil. Jeg fikk akkurat på kneet at heksen som mistenkes å stå bak har lagd 1000 nye versjoner av lykkeskillingen. Det ryktes også at man kan få tak I disse I nyeste utgave av Donald Duck. Jeg for min del har hørt nok. Jeg stikker. Shalabais.